49. 49. Sport, idrett. Sport, idrett. Driver du med sport? Driver du med sport? Ja, jeg må bevege meg. Ja, jeg må bevege meg. Jeg går i en sportsklubb. Jeg går i en sportsklubb. Vi spiller fotball. Vi spiller fotball. Av og til svømmer vi. Av og til svømmer vi. Eller vi sykler. Eller vi sykler. I byen vår finnes det en fotballstadion. I byen vår finnes det en fotballstadion. Det finnes også en svømmehall med badstue. Det finnes også en svømmehall med badstue. Og det finnes en golfbane. Og det finnes en golfbane. Hva er det på tv? Hva er det på tv? Det er fotballkamp akkurat nå. Det er fotballkamp akkurat nå. Det tyske laget spiller mot det engelske. Det tyske laget spiller mot det engelske. Hvem vinner? Hvem vinner? Jeg har ikke peiling. Jeg har ikke peiling. For øyeblikket er det uavgjort. For øyeblikket er det uavgjort. Dommeren kommer fra Belgia. Dommeren kommer fra Belgia. Nå er det elleve meter. Nå er det elleve meter. Mål! Ett mot null. Mål! Ett mot null.